Nå står jeg her på Torv i Kristiansand. Huset bak meg er bystyresalen, der representantene til vanligvis diskuterer lokal politikk. Men i dag er huset overtatt av litt mer prominente politikere. FNs sikkerhetsråd møtes i Kristiansand. Som dere vet, så har FNs generalsekretær Antonio Guterres kalt inn til dette ekstraordinære møtet i Sikkerhetsrådet angående Jemen-konflikten i dag. Ærede presidentskap, ærede forsamling. Den franske nasjonen ser på konflikten i Jemen som den mest alvorlige konflikten i verden i dag. Elevene fra ulike skoler og klasser møtes for å lære seg hvordan FNs sikkerhetsråd jobber. Rådet møtes for å finne en løsning på konflikten i Jemen som foregår nå. Alle land i Sikkerhetsrådet får en representant som skal komme fram til en løsning sammen. Hovedmålet er å sikre den sivile befolkningen, og det er jo det de fleste ønsker her. Hvordan har dere tenkt å løse det? Eller Frankrike? Som sagt, vi ønsker jo at FN sikrer havnebyen Hodeida. I både bekjempet av Houthiene, som vi mener har startet denne borgerkrigen, også som bekjempelse av terroristgrupper som Al-Qaida og IS. FN har kalt konflikten i Jemen for verdens største humanitære krise. Konflikten er først og fremst mellom myndighetene i Jemen og opprørerne i Houthi-bevegelsen. Houthiene representerer den shia-muslimske befolkningen i Nord-Jemen og støttes av Iran. På myndighetens side finner vi en militærkoalisjon fra Saudi-Arabia. Konflikten eskalerte etter hvert til en brutal borgerkrig. Jemen har lenge vært preget av politisk uro, kuppforsøk og væpnede sammenstøt. Statsmaktene hadde blitt svekket grunnet splittelse i regjeringsstyrkene. Noen støttet president Hadi, andre president Saleh. Hadi ble fjernet fra makten, og Saleh overtok tronen. Dette statskuppet utløste den nåværende krigen i Jemen. Saudi-Arabia begynte å bombe de som støttet Saleh for å få Hadi til tronen igjen. Pressekorpsets største oppgave er å informere samfunnet om hva som skjer i politikken. Men de har også andre oppgaver. I dag skal pressekorpset informere om hvordan FNs sikkerhetsråd har tenkt til å løse saken. Nå skal vi snakke med Sondre Fjærmos, som gjenger på Vennesla videregående skole, og som er en del av pressekorpset i dag. Min oppgave er å intervjue og følge opp landene som jeg får tildelt, som er Storbritannia, Bolivia og Iran. Ja, lærer du noe av dette da? Jeg lærer å være en del av et stort politisk arrangement. Og det er spennende, eller gøy? Jeg er ikke så interessert i politikk, så nei. Nei, men er det noe du kunne tenkt deg å fortsette med videre i livet da? Egentlig ikke. Nei, ærlig svar. Tusen takk. Bolivia skrev under på den franske resolusjonsavtalen, noe som ga Russland mindre enn 5 stemmer, og deres forslag ble strykt. Dermed ble Frankrikes forslag vedtatt. Alle delegatene var med å forhandle om vedtagene i paragrafene. Da ble det avstemning om endringene. Med 13 stemmer for, 1 stemme imot og 1 avholdende stemme, så vil presidenten gratulere Sikkerhetsrådet med at i dag dere kommer fram til en resolusjon som forhåpentligvis kan komme den jemenittiske befolkningen til gode. Så da ønsker jeg at dere gir dere selv en stor applaus. Nå er dagens møte over, og vi kan alle si at gjengen med Sørlandske Ungdommer har fått mye mer kunnskap om hvordan politikken fungerer. Bra jobba!